Småguttene som traff trollene på Hedalskogen. På en plass oppe i Vågå i Gudbrandsdalen bodde det en gang i gamle dager et par fattige folk. De hadde mange barn, og to av sønnene, som var så vel halvvoksne, måtte støtt reke omkring på bygda og tigge. Derfor var de vel kjent med alle veier og stier til Hedalen. En gang ville de gå dit, og de tok benveien over langmyrene for å besøke noen falkefangere som holdt til der. De ville se fuglene og hvordan de fanget dem, men det led allerede så langt på høsten at budeierne hadde reist hjem fra setrene. Derfor kunne de ingen steds få hus og ikke mat heller. Da de skjønte at de ikke kunne komme fram, ga de seg til å kviste bar og gjorde opp varme og bygde seg en barhytte. En stund etter at de hadde lagt seg, fikk de høre noen som snøftet og været sterkt. Guttene la øret til, lydde vel etter om det skulle være dyr eller skogtroll de hørte. Men så dro det været enda sterkere og sa, «Det lukter kristent blod her!» Så hørte de det steg så tungt at jorda skalv under det, og så kunne de vite at trolla var ute. «Gud hjelp oss, hva skal vi nå gjøre?» sa den yngste gutten til bror sin. «Og du får bli stående under furua der du står, og være ferdig til å ta posen og stryke din kos. Når du ser de kommer, så skal jeg ta vesløksa», sa den andre. I det samme så kom trolla settene, og de var så store og digre at hodene på dem var jevnhøye med furutoppene. Men de hadde bare ett øye sammen alle tre, og det skiftes de til å bruke. De hadde et hull i panna som de la det i, og styrte det med hånda. Den som gikk foran, han måtte ha det, og de andre gikk etter og holdt seg i den første. «Ta hyven!» sa den eldste gutten. «Men fly ikke for langt, før du ser hvordan det går. Siden de har øyet så høyt, har de vanskelig for å se meg når jeg kommer bak dem.» Ja, broren rente føre, og trolla dro etter. Imens kom den eldste gutten bak dem og hugg til det bakerste trollet i fotleddet, så det slo opp et felslig skrik. Og det første ble så skremt at det skvatt og slapp øyet, og gutten var ikke sein om å snappe det. Det var større enn om han hadde lagt ihop to potteskåler, og så klart var det at enda det var fullmørke natta, ble det som lyse dagen da han så gjennom det. Da trolla merket at han hadde tatt fra dem øyet, og at han hadde gjort skade på en av dem, tok det til å true med alt det vonde som til var, om han ikke straks på timen ga dem igjen øyet. «Jeg er ikke redd for troll og trugsmål», sa gutten. «Nå har jeg tre øyer alene, og dere tre har ikke noe. Enda må to bære den tredje.» «Får vi ikke øyet vårt igjen på timen, skal du bli til stokk og stein», skrek trolla. Men gutten sa at han var ikke redd hverken for skryt eller trollskap. Fikk han ikke være i fred, skulle han hugge til dem alle tre, så de skulle komme til å krabbe langs bakken som kryp og krek. Da trolla hørte dette, ble de redde, og tok til å gi gode ord. De ba nok så vakkert at han ville gi dem igjen øye, så skulle han få både gull og sølv og alt han ville ha. Ja, det syntes gutten var nok så bra, men han ville ha gullet og sølvet først, og så sa han at hvis en av dem ville gå hjem og hente så mye gull og sølv at han og broren fikk posene sine fulle, og gi dem to gode stålbuer attpå, så skulle de få øye. Men så lenge ville han ha det. Trolla bar seg ille og sa at ingen av dem kunne gå når de ikke hadde noe øye å se med, men så ga en av dem seg til å skrike på kjæringa, for de hadde ei kjæring i hop alle tre også. Om en stund svarte de en kamp langt nordpå. Så sa trolla at hun skulle komme med to stålbuer og to spann fulle av gull og sølv, og det varte ikke lenge heller før hun var der, skal jeg tro. Da hun fikk høre hvordan det var gått til, tok hun også til å true med trollskap. Men trolla ble redde og ba hun skulle ta seg vare for den vesle vepsen. Hun kunne ikke være sikker for at han tok hennes øye også. Så kastet hun spannene og gullet og sølvet og buene til dem og strøk hjem i kampen med trolla. Og siden den tid har ingen hørt at trollet har gått på Hedalskogen og luktet etter kristent blod.»